Jeg skal bli kjendis! Det der synes jeg er så bra. Da har jeg booket dem til første sending. Ja, der er han. Hei. På den måten møtte vi plutselig på Lindmo. Jeg visste henne triks. Du har sett denne før, liksom? Alle kjenner godt. Vi spiser du vet hvem hun er, liksom. Middager på torsdager, altså. Så jeg har vært hjemme hos henne. Åh, se på håret! Klipp på håret! Akkurat håret kødder du ikke med. Hva skjedde der? Du må ha litt hjelp for Lindmo. Bam, bam, bam. Nei, Henrik, kom igjen, si hva er det vi skal. Jonas, det som skjedde med Herman, det kan ikke skje igjen. Jeg kilte han litt på hans ømme hårstrå, han ble irritert, det var det som fikk begeret til å renne over. Altså, det handler noe om måten man prater med folk på, og litt sånn. Han kjenner Lindmo. Tenk hvis han forteller Lindmo at du oppfører deg dårlig. Det er ikke bra. Jeg har en plan. Du tror ikke han kommer til å gjøre det? Skal vi bli sminket? Du får se. Er jeg ikke pen nok for deg? Ja. Dette er måten jeg går på når jeg kjenner meg. Hva er det vi skal ha? Vi trenger hjelp. Og her har vi profesjonell hjelp. Hei! Det var ikke alfabetet. Jasmin, hyggelig. Dette er Jonas. Hei. Jonas. Jasmin. Ikke brukt opp navnet, altså. Eller gjør det. Avhengig av hvor mye du skal snakke med meg. Du refererer til meg som Jonas. Patilla. Ikke noe. Hei. Hei. Hvem er du? Hva gjør du? Jeg skjønner. Ja. Vi er der. Ja. Mm. Bra. Vi er her. Pust. Sakte ut igjen. Det var fort. Jasmin er kanalvert. Kanal? I NRK. Hva er det? Det er hun som, for eksempel på TV, forteller når neste program kommer. Hallo, dame! Det er hallo, dame! Jeg tror ikke man sier det lenger. Hvis jobben er å være dame og si hallo, så er jo... Si aldri hallo. Jeg sier hei. Da er jeg hver hilset mann. Ok. Hvis du bare puster inn og ut nå. Nei. Sånn repetitivt. Pust sakte inn og sakte ut 10 ganger. Det som er greia er at vi tar den opp i studio. Ja. Og så kan han prøve seg der å snakke, fordi at der blir settinga mye mer seriøs på en måte. Det er vel lurt. Ja. Sånn? Og så prøve å få den litt ned da. Mm. Jeg hadde en bikke som hadde litt sånn ADHD, så jeg vet hva slags triks jeg kan bruke for å få det til. Men det er viktig å få roa ned. Ja. Men aller først så må dere inn og få litt sminke, for oppe i studio så er det veldig mye ljos. Ja, ikke sant. Skal vi sminke hverandre? Nei. Sminke-challenge. Anna, prøv. Vi skal gå bak her, tror jeg, Jonas. Ja. Ok. Ja. Nei. Ja. Henrik, dette er veldig digg, og jeg vil bare understreke at jeg er svært takknemlig for at du hjelper meg. Jeg skjønner ikke helt hvordan du hjelper meg å se enda penere ut. Det er ikke primært sminke som har fokus, Jonas, men bare hyggelig. Så hva er det jeg skal da? Vi skal jobbe litt med uttale. Og det å fatte seg i korthet. Det tror jeg blir veldig fint. Sånn, nå er det klart. Endelig ser jeg som den akne-modellen jeg alltid har drømt om å være. Altså ikke akne som vi... Så bra. Ja, så fin du ble. Akne, klesmerke akne. Og du? Og jeg? Ja. Skal du ta en liten omgang under kosten? Men det er jo bare Jonas som skal... Jeg tror jeg gjerne vil se begge. Ja, det vil jeg også, fordi han mumler veldig av og til, og da kjefter jeg på han. Ofte faktisk. Så det er hyggelig at han skal hjelpe meg, men greit. Skal vi hjelpe han da? Greit. Og det er ikke noe galt i å få sparklet det trynet der, og så er det ikke å se på noe annet enn normen. Det som er viktig å huske på før vi går opp i studio, det er det at vi skal snakke til folk som kanskje hører dårlig. Ja, kanskje... skrike. Nei, du tenker det er bare tydelig. Ok. Tydelig. Tydelig! Trenger ikke skrike. Og sakte. Sakte. Ja. Og sakte. Er det greit å huske på?
Er det greit å huske det, Henrik? Fordi du må snakke tydelig. Jeg må snakke sakte. Thomas, jeg skal snakke tydelig. Jeg er en veldig artikulert person. Og sakte. Ja. Du skal også prøve å snakke lite. Og det blir hovedutfordringen din. Ja, men bra. Men da sjas vi oppe, gutter. Ja. Når stylen og sminken er ferdig. Kult. Herlig. Ja. Wow! Velkommen. Da er det klart her for at det kan prøverikken bak skjermen på... Hei, hei! Kjør opp! Jonas her, jeg er på TV. Nå kommer Lindmo. Jonas kanskje kom bort hit. Nei, vi lar han stå. Det er greit. Vi prøver her. Vær så god, Jonas. Hva da? Vær så god. Skal jeg si? Snakk i kamera. Nei, her er kamera. Snakk i kamera. Kjør opp alle sammen, og hjertelig velkommen til Fripperi Kripperi! I dag skal vi se Slagsrevyen. Nei, det er bare å tulle av. Vi er på NRK1, så vi skal se på Dagsrevyen. Ja. Rolig. Du må slappe av litt. Huksar du, jeg ba deg om å puste 10 ganger ut og inn. Sakte. Her skal du ha litt sånn, vær litt stoisk. Litt stoisk ro skal du ha her inne. Eller stoisk. Nei, fordi at det er viktig å snakke tydelig, ja. Så folk skjønner hva du sier for noe. Stoisk. Se inn i kamera, og så presenterer du krig i kjærlighet. Jo, nå er det snart tid for kjærlighet og krig, og det blir kult, så det er bare å følge med. Og hvis du ikke følger med, så kommer jeg til å finne deg og mørde deg. Neida, eller gjør jeg det? Kanalvert! Boing, boing, boing! Ja. Kjære Jonas. Kanskje sånn hovedregel nummer 1. Aldri truge med å drepe folk hvis de ikke ser på. Men det er tull, da. Ja, men det vet ikke folk der hjemme. Sant? Her må du faktisk være seriøs. Eller skal jeg si ærlig, da? Ikke tulle, ikke tøyse, og så må du ikke spøke med deg. Altså, du må ikke late som deg er noen tullinger. Skjønner du? Ja. Sikker? Ja, 100%. Okay. Nå skal du få en oppgave. Det går et underholdningsprogram, men så skjer det en eller annen alvorlig sak i landet. Så du må avbryte underholdningsprogrammet for å si at nyhetene kommer. Ok. Greier du? Det klarer jeg. Ok. Seriøst, alvorlig, tydelig. Tydelig, tydelig, tydelig. Vær så god. Ja, vi avbryter nå sendingen for å gi dere en viktig beskjed om noe veldig alvorlig nå, som har forekommet her på Marienlyst akkurat nå, for litt grann tid siden, og det blir mer og mer tid siden etter hvert som tiden går. Det skjønner du helt sikkert, men det er veldig viktig, og det er veldig alvorlig. Det som gjelder er at jeg skal være med på Lindmo, og jeg tror, om jeg kunne gjort det, at jeg bare hadde satt rett over til det nå, for det kommer til å bli veldig kult, og jeg kan et triks som du skal få se da, og det er veldig bra. Det var bra, det. Ja. Det var bra det. Det var jo bra. Jeg gjør det bra nå. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Kanskje vi skal prøve deg, Henrik? Ok. Og så kan du, hvis det bytter plass, for da kan du liksom se hvordan Henrik gjør det. Om du kan lære noe av det, eller okay. Om du synes at det er helt topp på en måte. Ok, jeg kan prøve. Så, sant? Så, ja. Er det noe lys? Skru på litt lys her. Så du ser meg skikkelig. Men det var bra det, var det ikke det? Var ikke det innenfor liksom? Jeg følte jo egentlig at det var det, men ja. Deretter blir det lisenskontrollør. Han fjollegutten der, synes jeg da, som han gjør det så mye bedre enn meg, for å si det sånn. Men nå, over til backup skiskyting. Kjempebra, Henrik! Kjempebra! Så du det, Jonas? Så du? Fordi at den der roen han hadde... Så du det? Ja. Fikk du det, Henrik? Ja. Ja. Så rett og slett, du bare gjør som Henrik. Da
går det helt knall. Ok? Men nå har ikke jeg mer tid, for jeg må vaske studio. Flott. Nei, men tusen takk for tiden. Det var veldig, veldig hyggelig. Takk, det var kjempehyggelig. Takk skal du ha. Hvis vi trenger vikar, altså hvis sånn, kan vi ringe deg? Bare ring. Ja. Så hyggelig. Kjempehyggelig. Det kjempehyggelig. Okay. Ha det bra. Vi snakkes. Ha det. Sånn. Da vet du litt mer om hvordan du skal snakke neste gang du møter en kjendis. Ja, fordi det var det handlet om, det her. Ja, men kanskje du burde tatt en test snart? En test. Av dine ferdigheter. Det tror jeg blir bra. Jo da, ja, ikke sant.